Velkommen til dypdykket med Didrik og Didrik. Hei, og velkommen til jubileum av dypdykket. 2 ganger 10, si. Og det blir 20 episoder med dypdykket. Eller som de ville sagt I det engelske England, 20 episodes of the deepest dive. Eller som de ville sagt I Pakistan, lenge leve Islamabad. ville de sagt der, eller som Helen Keller ville sagt. Nei, det så slemt, vi må begynne på nytt, vi kan ikke ha det der. Vi må begynne på nytt. Så, tema I dag. ja, nei, vi fortsetter liksom. Ja, så du bare klipper det ut altså. Da. Helen Keller tar seg ikke nær av det, gjør hun det. Nei, det sant. Døde folk vanskelig å fornærme. Det en kul titel på en bok. Det... Skal stå på gravsteinen til en døv person Skal det En døv-død person I døden vi alle døve Greit ja, Ikke den beste åpningen vi har hatt på en episode der Ikke den verste heller Nei. Nei, heldigvis Greit, da var vi her Skal vi si litt hva vi har gjort den forrige uka Den siste uka, den uka som har gått Ja Vil du starte kanskje? Jeg kan helt sikkert starte, jeg kommer jo rett fra, jobb Og kom hit For du har vært konferansier på et event. Ja da, det var noe sånn der matmesse eller noe, hvor jeg skulle blitt leid inn for å lodde ut premier. Ja. Og lage litt gøy med publikum da. Det ble gøyer. Ja, litt sånn, det ble gøy makeri. Ja. Vanskelig når det ikke scenelys, eller det trådløs mikrofon, så du kan ikke forlate DJ-booten som scenen. For oss som ikke scenevante, scenelys, hva det? Nei, det ikke så viktig egentlig, det var bare en formalitet at jeg sa det. Mikrofon, det Det sånn som vi prøver å snakke ned nå. Ja. Det her, jeg tror de fleste vet hva mikrofon Det vet jeg. Ja, uansett, vanskelig å gå rundt og snakke med publikum når du nødt til å bli støkk bak en DJ-boot. Og så går det litt dårlig for tiden. Det skal vi ikke inn på, så det går fint, men jeg kommer rett fra loddet gavekort og spekeskinke og goodiebags fra Nord-Engross, så der skulle det vært. Mm. Ja, nei, altså, jeg jobber jo ikke I matbransjen, eller jeg smører jo brødskiver til barn noen ganger da, I barnehagen, men... Altså, dere mener matpakke på jobb selv? Jo. Ja, du har det. Står du opp hver morgen og smører matpakke? Jeg smører den kvelden før, noen ganger. Du gjør det, ja. Jeg gjør det. Ta en liten høyre-venstre finte på den. Ja. Ja, men det har de holdt på med. Det sin 1900 pil og bue. Godt å ha litt god tid om morgenen. Ja, det det jeg også tenker. Ja. Det bedre å unne seg 5 minutter ekstra. Ja. ja, du ikke fremmen for det, du. Apropos min uke, da. Så det sånn... Nå starter litt rart, men bare hold, heng med. Jeg har jo brukt nesten 500 000 kroner. På å ta en master I statsvitenskap og ledelse her I UiA. Jeg startet på statsvitenskap med et ønske om å skape fred I Midtøsten, og liksom bli han der, takk Didrik, verden takker deg, ikke sant? Ja. Jøder og muslimer klemmer, ikke sant? Og så står jeg I midten, en slags Jesus. Og ødelegger klemmen. ja, det bare... De prøver å klemme, men du holder dem fra hverandre. Ja. Vi ikke helt ferdige. og jeg hadde stor håp. I morgen derimot... Skal jeg kle meg som en ugle på karneval I barnehagen? skal du? Jeg skal være ugle. Det noe du bestemte at du skal være ugle? Nei, jeg fikk låne en One Piece ugle drakt, som jeg skal da ha på I morgen. Og da skal jeg sitte der, mens jeg leser det gjeldskravet nå har fått av lånekassa på mail. Og sier bare ja. Dette, Didrik, dette naila du. Altså, foreldre klager på at det dyrt å ha barn I barnehage. Ja. Men hvor går de pengene? De går ikke til de som jobber I barnehage, tydeligvis. ja, altså, jeg får jo litt penger for det, selvfølgelig. Men ikke for langt ned nok. Men, ok, litt tilbake til litt med at du, det karneval I morgen. Det karneval, ja. Fast lavensboller og karnevalsang, sa de. Jeg vet ikke helt hva de legger I det. En sang? Jeg har ikke noe sånn typisk, altså det mer sånn brasiliansk, sånn her Rio de Janeiro og Dance Night. Jeg tror ikke det helt tema de kjører I år. Nei, ok, så barna skal ikke gå I sånn her brasiliansk... I år det engelskmenn I Pattaya-tema. ja, nei. ja, nei, det er karneval. Vi skal spise boller da, og jeg skal da kjøre bil da. Vi har den styggeste bilen som kanskje lagd. Jeg har ikke lappen, jeg kan ingenting om biler Men jeg ganske sikker på at den bilen deres Det den styggeste bilen jeg vet Jeg vil si at vi får den selvfølgelig lånen gratis da. Det jo flott Og det for spesielt interesserte bil da. Det en Chrysler PT Cruiser Ta Google den
Navnet får den til å høres dritkul ut. Ja, ja. En PT Cruiser. Ja, ja. Personal Chrysler. PT Cruiser. The man. The man. Sånn, ja, jeg skal ha 10 av den, takk. Sånn her, men du har ikke sett den da? Nei. Men navnet var... 10 forskjellige farger, snill. Ja. Det som en pornostjerne hadde. Booby McBoobs McVagina. Ok, kanskje ikke. Så, trenger jeg ikke se noen piller når jeg skal... Jeg leier hendene for kveld. Mr. Boobs. Ja, men du skjønte hva jeg mente da. Ja, ja. Nei, men det liksom sånn at jeg kommer til å se... Det kommer til å bli et merkelig skue oppe på Gimlekollen når jeg kommer kjøre den bilen med den du ikke så... Du pleier ikke å ta så mye selfies eller legge ut ting på Snapchat, men i morgen så forventer jeg at du... Enten legger du på Snapchat. Nei! Det jeg tenkte... Det alltid seriøst når folk sier nei. Nei! Nei! Jeg forventer at du legger ut et bilde på Dypdykkes Instagram. Ja, nei, selv i ugle-kostyme utenfor bilen din. Ja, ok. Ja, det kan jeg godt gjøre. Det jeg tenkte også, jeg kan bare finne meg en sånn der fotoboks og bare kjøre fort forbi. Og så få bare liksom at de som jobber i trafikkpolitiet også får seg god latter da. Ja, ja. Så bare, hva er historien her? Ja. En ugle som kjører bil. Dette jo helt utrolig, vi kan ikke dømme bot. Nei, vi hamner litt utenfor tema, som vi ikke har nevnt enda faktisk. Riktig. Og det skal sies at vi spiller jo inn dette på en dato, som er en annen dato i forhold til de... Som det den datoen når folk hører på den. Ja, det ikke live podcast. Det ikke live podcast. Dette en sånn vanlig podcast. Live podcast er radio, det ikke det? Det kan jeg ingenting om. Det eneste jeg har tenkt at vi skal spille en live podcast. Ja, en dag, kanskje. Vi skal i hvert fall ha tema live podcast. Åja, du hørte ikke at det var lime? Lime podcast var det. Ja. Ja. Wow. Jeg vet ikke hva det er. Nei. Det var et ordspill i hvert fall, det var det. Bra? Nei. Dårlig? Ja. Ja. Fair? Ja, fair? Ja, ja. Uansett, i dag ble masse folk tatt i dopingratsia, eller det var kanskje i går. Det var vel 5. Det var 5, ja. Og det... Men hvor mange er det som... En av dem var favoritten vår fra... For 2 år siden, ja. Var det det? Mm. Det var et navn vi syntes var veldig gøy, så han ble... Han vi heide på. Vi heide på Poltoranin. Poltoranin var han vi heide på. Og hvem søder tror du ble tatt for doping? Poltoranin? Ja. Og jeg tror de som ble mest overrasket er jeg da, for eksempel, som har fulgt kazakstansk skisport siden Smirnov. Og alltid heid egentlig på Kazakstan. Og jeg ble helt sjokka at Kazakstan har tatt med seg litt uting fra Russland. Men tror du at en utøver som heter Smirnov også får mange fans på grunn av navnet sitt? Han la jo opp sånn i 95. Så for meg, jeg visste ikke... Jeg trodde han var... Nei, men det at du startet å drikke vodka etter en alder av 6, det ikke mitt problem. Jeg trodde det var sportsdrikken hans, jeg. Så du har vokst opp med at vodka er sportsdrikk? Smirnoff Ice. Ja, du ble aldri en idrettsutøver av deg da. Han hadde Smirnoff Snow. Wow. Er du fornøyd med den? Nei. Nei, fint. Men han var jo ikke hockeyspiller heller, for da kunne han hette Smirnoff Ice. Men det jeg synes var veldig gøy med denne... Altså at de har gitt... De har publisert den videoen, at de tar den på fersken. Ja, ikke på Taranen da. Nei, nei. Men altså unge han, østerriks... Huber eller huger eller huger. To helt ukjente folk, ja. Som det ikke er vits i. Som har liksom... De har juksa seg til en siste plass. Ja, jeg sitter også på den. Ja. For hadde det vært litt sånn der... Ja, ok, på Taranen har vært oppi der da. Selvfølgelig. Ja. Men disse to østerrikerne... Jeg har aldri hørt om dem. Så de har da kanskje vært topp 23 en gang. Og i løpet av, vet du hva... Kanskje de burde få lov. Det er akkurat det. Hvis du må jukse deg til en så høy plassering, da er du gira. Ja. Fan, det er sånn, du kan ikke... En så etisk forkastelig beslutning, det synes jeg veier opp mot en beslutning om å trene såpass mye. Ja. La han da. Han hadde et jævla dårlig utgangspunkt. Bare la han. Men jeg tenker mer sånn der, han fyren som sitter her da, med den blodposen og sprøyta i armen, han må jo høre at politiet kommer. Altså, det må jo være sånn der, det første jeg må gjøre, er å ta den sprøyta ut av armen min. Ja. Men han var kanskje sånn der, kanskje jeg kommer unna med det, jeg bare fortsetter det. Ja. Jeg er så jævlig keen på å få sikre den 30. plassen, at her bare gønner jeg på, liksom. Det er en sjanse på at de ikke skjønner hva som skjer, de som kommer inn. Ja, ikke sant? Bare sånn. Og så ser han fyren står der med sånn politsei, og med en gang det er sånn politsei, da får jeg litt sånn, ja, disse gutta mener alvor. Ja. Tysk politi? Ja. Du kan si mye kjipt om Gestapo, men de var grundige. Ja. De var skumle. Ja, ja. Og Østerrike har sikkert fått med seg noen av de genene der, ja. Det var ikke noe sånn her lite slask på lanken. Nei, og da tenker jeg sånn, ja, greit. Jeg skjønner, han ser jo pissredd ut, liksom. Ja, ja. Og jeg skjønner sånn, jo, men det er så flaut at den videoen har blitt offentliggjort. Ja, er det ikke, burde det ikke være noe sånn der,
Jeg leste på VG som hadde publisert noe at, ja. Og de skriver sånn NRK var den første som publiserte i Norge. Det er så jævlig sifrast. NRK har publisert en video. Denne. Det er greit at jeg videre sendte det nakenbildet siden Paul Johan gjorde det først. Ja, faen, det har jeg ikke tenkt på. Men ja, det er litt sånn der litt usett gjort. Men det kan hende også at de var sånn der ja, ja, men de kan gjemme seg bak PFU og journalistiske regler og sånn. Men rent etisk men det var sånn kanskje jævlig til sletteren. Ja, og så kommer de med sånn der VG beklager publiseringen som ingen klikker seg inn på en avis beklager at de skrev dette. Nei. Jeg gir faen i hva dere beklager. Ja, ok, greit. Og så er det den samme regla hver gang. Bare, ja, vi viste dårlig skjønn på dette ja. Her. Og så skjer det ikke mer. Jamfør PFU-plakatens regler. Ja, og så er det sånn der ja, VG fikk 1300 kroner i bot. Ja. Og det er faktisk mye i dagens avismarked. Ja. Det er sånn 9 vanlige aviser. Ja. Men det er liksom sånn, det er litt samme greie som når de gir fotballspillere i Premier League en sånn bot som bare, nå fikk han 1000 pund i bot. Ja. Så da håper jeg han lærte leksa si. Han tjener 250 000 pund i uka, men nå skjønte du hva vi mente. Ja, for, altså, klubbene er jo mye strengere der. De er jo sånn, de legger bøter på ja, en ukes lønn ja. Mot fortsatt alt for lite i forhold til hvor mye penger de har. Men de har vel høye lån og studielån og betalende på de også, tenker jeg. Ja, Sanchez han har jo en bachelor-litteraturstrategi. Ja, 10 statsvitenskap-bachelor som han må betale ned på. Det er klart det blir penger av det også. Men det er liksom bare sånn, ja, ok, greit. En annen morsom ting jeg så på TV2 i dag. Nå ble det en nyhetsaktuell podd plutselig. Norges minst aktuelle podcast. Ja, det var jo at det hadde vært en puppeglipp. På Farmen kjendis. Det fikk jeg også med meg. Ja, ja, da var vi mot inn. Ja, ring i villa. Og da så jeg sånn der, tenkte jeg sånn der, nei, TV2 kan jo ikke ta og publisere dette her. Nei, de kan en glipp og så publisere det. Ja, og så står det så under da, Katarina Dahl godkjente at vi brukte dette bildet. Så bare, åja. Ja. Det var, ja, ok. Ja, det var ikke mye. Det var ikke en glipp, altså. Det var et PR-stunt. Ja, det kan man kalle det for. Og, altså, det er sånn, du må virkelig, når du har sett på Farmen denne episoden der, så må du ha virkelig studert med mikroskop hele skjermen ja. På livesendingen og saumfart hele dritten for sånn, litt nippel her sånn, alle andre som så det bare det er vel bare skygge så, nei, det er faktisk nippel. Var ikke en sånn glamourmodell før? Jeg vet ikke, Carina da jo, det er litt annet hun var sikkert ikke, hun var ikke bioingeniør. Nei, bioingeniør det var det smarteste jeg kom på. Hvis folk er smarte, er det bioingeniør. Jeg vet ikke hva det betyr engang. Hva er det smarte? Astrofysiker? Hva er det smarte yrke du... Det smarteste yrke? Ja. Kjernefysiker. Jeg tror astrofysikere og kjernefysikere har mye til felles. Blant annet at de er single. Felles vennerliste på Face. Ja. Jeg tror det er veldig lite miljø her i Norge. Ja, det tror jeg også. Det er sikkert et trivelig miljø. Ja. Shoutout, eller? Shoutout. Faen, felles shoutout til Norges astrofysikere og kjernefysikere. Ja. Godt jobba nede i Tjernobyl der, gutta. En liten burn. En liten radioactive burn der. Nei, nå ble vi for smarte for oss selv. Nå må vi roe oss ned igjen. Nå må jeg dumme meg ned litt igjen. Ja. Så jeg tar og drikker litt av urtetene min. Ja, jeg drikker litt av... Faen igjen. Ja, du sitter og drikker urtete fra en... Det er ikke en vanlig termokopp. Nei. For hvilket bilmerke er det som har produsert den termokoppen der? Det er BMW. Det er BMW. Kan ikke ha noe dårligere termokopp, du? Dette er laget ut av potta til en M3. Ja, det er flaut. Flaut du er venn med noen ganger. Det aner jeg kan si. Vi hadde den ikke flere i Peter Kruse-versjon. Veldig fin NRK publiserte dette først. Veldig fint å legge skylda opp på andre. Nei, det er kjæresten min sin, så det går fint. Slenge henne under en buss der, for du kjører en BMW. Jeg føler det som sånn der, så lenge jeg har koppet i BMW, så spiller ikke den Peter Cruz her så mye, for jeg er liksom BMW in heart da. Ja, ja, og det viktigste er jo hva man føler. Mm, men skal si at jeg vil heller ha Volvo enn BMW. Ikke kjør debatt. Den er grei. Ja, det er fint. Godt poeng. Ja. Så vi bare kommer oss videre med disse doping... Jeg tenkte vi kanskje kunne se litt på historien til bloddoping. Jeg synes jeg absolutt vi skal det. Det var bra vi forbereder oss til episoder. Skal du kanskje begynne da, så kan jeg... Bare hoppe inn. Eller bare skyte inn fun facts underveis. Ja. Jeg synes du skal spare debatten
om Johan Olav Koss var dopa under Lillehammer eller ikke til slutten. Kanskje vi skal... Vi får kanskje inn en spesial gjest. Det faktisk sant, men uansett det en debatt når svaret klart på forhånd. Du, han var dopa. Mener du? Jeg mener han var dopa. Ok, men dette sparer vi. Ja, vi sparer det, greit. Jeg mener også det. Det blir bra debatt. Jeg gleder meg også. Vi må få en fyr som mente at Koss ikke var dopa. Ja, det Koss da. Hvorfor er han Olav Koss? Som har overkompensert. Ja, dette kommer vi tilbake til. Ja, det gjør vi. Johan Myhlegg. Ja! Han gikk jo for Spania. Ja, det... I OL i Salt Lake. Det var ikke oppsikt at en spanjol plutselig gjorde det godt i skisporet. Han var tysk da. Ja, men... At Spania tok... Myhlegg ikke det spanskeste navnet. Men uansett... Nei, det det jeg mener. Han var tysk. Ja. Johan. Johan Myhlegg. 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 Nå sier vi bare navnet hans på rare måter for å komme oss unna det. Og før der igjen så var det jo, vet du hva, det faktisk det morsomste som dopinghistorien jeg har hørt. Det var den tristeste da, for dette var finnene. De skulle ha VM i Lahti. Lahti. I 2001. Ja, ja. Tre år. Lahti. Ja. Og der var det jo sånn at den finske turbussen, eller idrettsbussen, eller hva faen du skal kalle det, langrennsbussen, kjørte av gårde da, innom de finske skoger de skulle et eller annet sted. Det skulle til Lahti, men jeg tenker på ham. Og så er det innom en bensinstasjon. Det han godeste legen inni denne bussen da. Skal bare en tur på toalettet da. Og ta med seg baggen med all doping da. Sprøyter og alt mulig sånn. Og bare glemmer inn den. På bensinstasjonen. Og så kommer det da selvfølgelig en annen fyr som bare, ja, jeg skal bare gå på do. Og her ligger en bag. Hva er dette for noe? Der står litt sånn der, masse sprøyter. Så Mika Myllele og... En annen finsk navn. Sami Hyppele. Sami Hyppie. Sami Hyppie? Gammel Liverpool-stopperen. Ja, han var hvertfall involvert. Ja. Og da ble, endte jo med at hele finske landslaget ble tatt. Så det var, kun derfor de ble tatt? Ja, altså, jeg vet ikke om de kunne ha blitt tatt på, jeg vet ikke om man finner ut av blod oppi. Piss, eller? Nei, jeg vet faktisk ikke hvordan man, jeg tror ikke du skal gå på piss, siden her doper de seg jo under VM. Ja. De må jo ta pisseprøver. Det jeg ser for meg at de tenkte var at vet du hva, kanskje i stedet for nummer 30 så kan det bli nummer 18. Ja, hva er det verdt det? Nei, det ikke det. Og i Østerrike så har jeg hørt at det jo ulovlig. Altså ikke en sånn, det går som en narkodom da, ja. Måte, med bloddoping. Så de gutta skal jo inn. Hard time. Polteradene skal sikkert bare tilbake til herskapshuset sitt i Kazakhstan. Se på Borat. Se på Borat for å prise på storskjerm. Jeg kan ikke så veldig mye om Kazakhstan? Nei. Nei, men det skal vi jo faktisk ha en hel episode om. Det eneste jeg kan noe om der er faktisk det Borat viste. Og sånn var det. Jeg ble også veldig lett påvirket av filmer, som en Serbian-film. Ja. Sånn er det i Serbia. Ja, den går jeg forbi i stillhet. Ja, vi skal ikke noe mer inn på... Filmen, nei. Det blir nok aldri en anmeldelse av The Serbian film her. Nei. Serbian film. Åh, fy faen. Nå holder du. Ja. Det er greit. Nei, sorry. Nå må jeg kjøpe meg. Nå tar jeg denne pennen og stikker den litt i munnen. Sånn, ferdig. Og så fortsetter vi. Det er ikke at du fikk med lyden til å lade ned, da. For du tok faktisk og tok den inn. Det gjorde jeg. Mm-hmm. Forrige podd så hadde vi også en konkurranse over til noe helt annet igjen. Ja. Hvor mange likes har jeg fått på det bildet? Forrige Instagram-bildet vårt. Ja, det var jo om... Om du skal ta en hvit brennmanett. Stemmer. Albino brennmanett. Vi har ikke gitt ut episoden enda. Nei. Så det er et problem. Sjakk matt på den. Det er fint. Da skal vi se hvor mange likes vi har fått hittil da. Så dette blir jo ikke endelig resultat. Nei. Fordi vi ikke har gitt ut. Hvorfor har vi ikke gitt ut episoden denne uka egentlig? Jeg tror lydmannen vår har gjort et eller annet. Jeg vet ikke. Jeg sendte den over til han da. Ja, jeg synes jeg er totalt useriøst. Ja, det var jeg sur og så jævlig med å sende noen sendninger. Åja, la vi ut egentlig? Jeg tror ikke vi la ut bildet en gang. There we go. Ja. Jeg lurer på hvorfor vi ikke har slått gjennom enda. Nei, jeg tenker... Ok, hvis vi sier noe... Hvis jeg er ikke så bra da. Hvis jeg kommer hjem etterpå, så teller jeg opp alle likesene vi har fått på alle bildene. Og hvis det er over 500, da gjør du det. Nei, jeg tipper det over 500. Tror du det? Etter at kjæresten din tok over som Zoom-ansvarlig, så er det så mye hashtags og ja, likes, vi hashtagger jo, vi har... likes fra sånne amerikanske møkka-konten som heter DJ Doormat. Oh, cool pick! Let's stay in touch! Ja, follow for follow! Ja, det gir jeg ikke.
Det er fint. Ja. Så vi burde heller legge ut et eget bilde. Vi legger ut et eget bilde, men da tenkte jeg... Da må vi høre på forrige podd og finne hva det bildet var, og så må vi legge ut det. Jeg tror det var av valen din. Ja, det finner vi ut da. Det jeg tenkte, vi tar heller bildet av stedet du skal ta, den hvite tatueringen, hvis du får 200 likes. Så du får nå et bilde av leggen til Didrik i løpet av kvelden. Dette her hører ikke de da, så det har allerede kommet ut da. Ja. Vet du hva, jeg sliter litt, jeg, fremdeles etter 20 episoder, å takle dette her at vi snakker om ting nå, så bare vent til etterpå, dere. Ja, hvis vi hadde hatt et bedre system på at vi la ut podder dagen etter vi spilte inn, ja. Så er det mulig at vi hadde fått en bedre forståelse av, ikke bare oss selv, men også kanskje naturen og universets oppstandelse, da, tenker jeg. Ikke for å være filosofisk, men hvem er vi? Bak til den der shoutouten til astrofysikerne. Nettopp. Rød tråd. Men det er også sånn, jeg har fått litt av det der følelsen, skal jeg ærlig drømme, at når vi sitter med utstyr hjemme til 7000 kroner, da, og så sitter vi fremdeles og bruker det der wish-snora og den mikrofonen, det blir sånn der, faen. Jeg føler det var litt bortkastet penger å bruke 2500 kroner hver. Og nå er du ute til halv pris. Nei, det er ikke det. Nei. Det skjer ikke. Uansett var det bortkastet penger. Ja da, men det kommer til å neste podd. Bli spilt inn med det profesjonelle utstyret vårt. Det kan vi love. Det er... Faen, altså, nå skulle jeg få litt energi og bare... Det kan vi love, altså. Ja. Det kan vi love. Faen. Ok, prøv på nytt. Si det du sa. Neste sending, da kan vi love at vi skal bruke denne utstyret. Det kan vi love, og for å feire det, så har Didrik sin egen impro-spalte i dag. Og det suger for deg, Didrik, siden ja. Du hater jo impro. Ja. Men du klarer jo å lage litt rare stemmer innimellom. Ja. Ja, så... Jeg mener det, da. Nå skal du presentere de nye mikrofonene. Vær han fyren på butikken som solgte disse mikrofonene. Akkurat han? Nei, han var passiv. Vær en hvilken som helst fyr du vil, som skal selge de nye mikrofonene som vi skal begynne å bruke til oss i dypdykket. Hallo, jeg heter Eskil. Jeg jobber på Super Soundguard. Vi har tatt over for Soundgarden. Hva kan jeg hjelpe deg med? Nei, altså, vi spiller en podd, så skulle vi gjerne hatt et lydkort og tre mikrofoner, da. Helt noe som er veldig enkelt å bruke, som vi ikke trenger å bruke masse tid på å lære oss. Så bare, jeg har det perfekte. Bytta stemme. Ny fyr kommer inn. Hei, jeg er Kjetil. Jeg skal hjelpe Eskil, han på opplæring. Det du trenger her, det disse to røde mikrofoner og en hvite, og dette litt rødaktige lydkortet her. DC-G40R2. Så bare, åja, tar det å dekke mine behov. For jeg jobber på dypdykker, skjønner du, du har sikkert hørt om den. Ja, dypdykker, ja, fesepodden. Følger deg på Instagram og Face på dypdykket. Ja, godt. Ja, det er fint, da tar vi dette her da. Kommer det over 2000 kroner, for det har jeg ikke. Så, jo, slapp av, det blir 7000 spenn liksom, men det tar du på masteren din. Så, ja, jo, jeg kan jo det. Tenkte du på mastergraden min da, eller? Den tok jeg, for jeg hører på hele tiden. Men da håper vi at du kommer tilbake når du gir oss en like på Face også, og sier at du er fornøyd med utstyret. Så ja, det kan jeg gjøre. Okay. Så det var sånn hele den seansen. Sånn gikk den seansen. Det var sånn dere kjøpte nye mikrofoner. Det skal si at vi fikk først feil da. Så vi måtte ned og bytte. Ja, så Kjetil var ikke bedre enn Eskil. Nei, jævla drittgjeng hele veien. Ja. Så ikke noe shoutout til Soundgarden? Nei, jeg vet ikke hva det heter vi kjøpte. Soundgarden var bare et eller annet jeg... Improviserte frem? Ja. Men jeg hørte Soundgarden. Er ikke det de som gikk kunk? Det er derfor jeg sa Super Soundgarden. Det er impro. Jeg tenker bare på de der, hva heter det, som vant Eurovision i 95? Secret Garden. De vant jo ikke. Jo. Secret Garden vant, jo, ja. Jo, nå tenkte jeg på Secret Combination. Nettopp. Hellas i 2006, 5? Ja, jeg hørte bare 5, skjønner du. Jeg hørte bare på det siste du sier. Ja. 5 var det der. Secret Combination med Hellas i bidrag. Fin dame. Vi har sett for mye på Eurovision. Ja. På andre siden, jeg føler at jeg har ikke sett nok på Eurovision. Ja, det er jo det jeg sitter igjen med. Og dette her, vi sier jo alltid at det skal komme en ny... At vi finner jo alltid på nye temaer når vi sitter her og prater. Men Eurovision, den hadde vi i baktankene med en gang vi startet den podden her. Og den kommer. Planen var jo at det skulle bli en ren Eurovision-podcast. Ja, bare rett og slett. Ja. Ja, nå har vi kommet til Georgia! Da starter vi! Georgia debuterte i... Ja, hei, så vi får bare se. Eller høre da, siden det er Eurovision. Men Eurovision handler mye om å se også. Men ikke podd.
om Eurovision. Nei, ikke Poddovision. Det er Poddovision. Ah, hvorfor lager vi ikke en som heter det? Det kan vi da godt gjøre. Det blir for mye jobb. Vi klarer ikke å jobbe, med denne gang. Å, du tenker å starte en ny podd, nei? Nei, nei, det går ikke. Nei, det blir jo erstattet denne I så fall. Ja, men jeg føler at nå har vi jo fått liksom 155 følgere på Face. Har vi det? Ja, det det fikk vi liksom første uka egentlig. Og så dobba interessen veldig. Ja, det lenge siden. Jeg får liksom mail, liksom sånn der fra YouTube og sånn om dypdykket. Eller Facebook. Jeg får I hvert fall mail da, for en av de, siden jeg har sånn side, ikke sant? Da ser du alt sånn røde tall. Sånn der... Og jeg har 12 personer samhandlet med bildet ditt eller et eller annet sånt, og det sånn minus 12%, uansett. Ok, vi må bare begynne å selge oss ut mer. Ja, ja, men jeg vet ikke helt hvordan da. Nei, Print opp t-skjorter da. Vet du hva? Det jeg synes vi skal gjøre, vi går all in på den Eurovision-sendingen. For det blir en todeler over flere episoder da, for det liksom en sånn, først har vi det norske, Eurovision, og så tar vi den internasjonale. Ja. Og dette jo, den norske vel neste uke, tror jeg. Og da peiler vi oss inn på live-podcast. Ja, da hvor, hvor vi kommenterer underveis. Ja, det kan vi faktisk gjøre. Det ikke det verste, det ikke den verste ideen jeg har kommet opp med. Nei. Den verste ideen jeg har kommet opp med. Det var? Jeg tror nok den verste ideen jeg har kommet opp med noensinne. Du skal ikke si det, men du har en... Jo, det var I 9. klasse. På en tirsdag eller noe, I 9. klasse, hvor jeg sa til kompisen min, som var veldig mye tøffere enn meg, så bare, jo, vi kan godt ta noen øl på rommet mitt. Ja. Først dro vi ned til byporten og kjøpte sånn cannabis-pastiller. Nice. Som bare sto cannabis på hele forsiden. Mm. Og så drakk vi et par øl på rommet mitt, rett etter skolen. Og så dro han, og så glemte jeg å rydde. Og så kom mamma ned og så masse ølflasker og en... Pastilleske, hvor det stod cannabis. Ja. Hvordan gikk det? Nei, hun ikke moren min lenger. Jeg ble lagt bort. Eller jeg ble lagt bort foran brandstasjonen I en liten pose. En alder av 14. Foran brandstasjonen? Ja, ja, det ikke der man legger fra seg babyer. Overhovedet ikke. Det barnehjemmet. Ah, jeg ble lagt foran brandstasjonen. Det stod mellom det og skogen med ulvene. Ja, en mogelig situasjon. Ja. Så det sånn at det var litt sånn jaktsesong på deg. Ja. Det er en barnebok, vet du. Men det mogelig, det. Ja, det mogelig, det. Den har de faktisk lagd før. Jo, men da blir det full Eurovision. Vet du hva? Da har vi også det nye utstyret. Så da kjører vi på oss. Ja. Men skal vi snakke mer om det som skjer I dag, da, I stedet for å snakke om fremtiden? Det kan vi ta. Ja, så jeg føler det blir litt kjedelig å kun snakke om ting som skal skje, I stedet for å snakke om ting som skjer. Ja. Og da tenker du på spesielt... Alt I nyhetsbildet nå. Ok, skal vi ta alt I nyhetsbildet da? Ja. Skal jeg gå I... nei! Jeg har faktisk en... faen, jeg har jo en sånn dustete ting til deg. Sær? Ja, ja. Ikke snakk til meg som at jeg ikke stiller forberedt til det her. Ja, okay. Jeg har gått inn på slanguttrykk.com. Mm. Så skal jeg si slanguttrykket, og så skal du få si hva det betyr. Klarer du å dytte det inn I... tema bloddoping? Ja. Jeg kommer med uttrykket. Du kommer med forklaringen hvordan det har noe med bloddoping å gjøre. Ja. Ok. Dyttebæsj. Dette homofilt. Eller var det han fyren gjorde med den sprøyta armen? Ja, hva betyr dyttebæsj? Analsex. Ja. Ja, det riktig. Ja, ja. Ja. Hvordan får du det inn I bloddoping? Eller det min oppgave å få det inn I bloddoping? Nei, altså, ok. På 80-tallet var det jo mange homofile som, eller mange folk egentlig, som hadde risiko for AIDS, med at blod ble overført, og bloddoping overføring av blod. Ok. Hva med... Det var jo faktisk... Det var for seriøs. Ja, det var det. Hva med... Mindre AIDS. Ok. Ja. Hva betyr tarmslengeren? Det høres homofilt ut igjen, men det går ut for at det ikke. Jeg tipper det utlagt tarme. Ja, nei, det betyr bare å ha en lang kuk. Det tarmslengeren? Ja, det I hvert fall homofilt. Ja, det var ekkelt også. Ja, du trodde du hadde gått igjennom dette her? Nei, nei. Hva med tjuvbåne? Det bedre. En tjuvbåne? Ja. Eller en... og tjuvbåne. Og tjuvbåne, ja. Ja. Da stjer du for en bonde. Åh, det så nære. Nei, det ikke så nære egentlig. Nei, hva det?
Å låne penger uten å betale tilbake, om man må røyke uten å gi tilbake, og være slurvete med å gjøre til gjengjeld. Å ja, så er det rett og slett bare, ja, ok, dårlig til å betale tilbake gjeld. Ja, det blir vel fort bare noe sånt da. Ta den morsomste som står der da. Ja, det er ganske mange her altså. Og da er det nok til en hel episode. Jeg vet ikke, ok, hvis du klarer gelte. Gelte? Hva betyr gelte? Gelte. Ja, det er gråte. Ja, det er for lett, vet du, med bare gelte. Det er det, ja. Ja. Har du gelte? Ja, har du gelte? Er det sånn du sier det? Har du gelte? Jeg vet ikke hvordan man sier det. Ja, du kan ikke putte inn i en setning, liksom. Jo. Mormor pleier alltid å få noe gelte, som jeg tar med meg hjem. Ok, av mormor får jeg gelte som jeg tar med meg hjem. Ja. Da er det godteri. Nei, penger, ass. Gelte? Forklaringen er penger, altså har du cash, har du gelte. Cash og gelte? Har du noe gelte? Ja, slenge trykk da. Kanskje en egen episode. Ikke morsomt nok til at det burde bli det. Men så hadde jeg kun gjort bedre research. Ok, greit. Jeg har også vært inn på nyhetene. Nei. Jo, for lenge siden. Oi. Men dette er mer et sånt tema vi kan diskutere da. Mm. Fordi Karianne 19 gråter før kjøretimen. Det er overskriften. Og det handler om at fraværsreglene fører til hastekjøretimer og dermed dårlige sjåfører på veiene, mener kjøreskolelærere. Skulle ønske nivået var høyere, sier sensor. Det er da fraværsreglene på 10% gjør at... Som en helt sinnssyk regel. Er det det? Ja, liksom litt sånn at alle sier sånn at den er så dårlig, og alle får så kjipt og sånn. Men så går jo fraværet ned, da. Var det ikke det som var målet med den? Jo, men er du klar over hvor lite fravær du kan ha? Når det er 10%? 10%? Du har 2 timer av et fag i uka. Åja, du tenker på sånn, ja, hvis du er borte en uke, liksom. Dette er sånn fake fravær, da, er det ikke det? Sånn der... Altså... Men, ja, du har jo det der gyldig fravær og ikke gyldig fravær, men ikke gyldig fravær til sånn skulk. Så du mener da at gyldig fravær også går inn på dette her, 10%? Jeg mener ingenting. Men jo, jeg vet ikke om du går innenfor den 10%, kommer jo etter at jeg har sluttet på videregående. Men da jeg gikk på videregående, hadde det null å si om det var gyldig eller ikke. Det var sånn, fravær er fravær. Ja. Så jævlig enkelt er det. Men det som er litt av casen er at det var ikke det vi pratet om. Nei, ok. Her påvirker dette sjåførene på norske veier at fraværsreglene gjør at de ikke kan ha kjøretimer midt i skoletiden. Ja, altså, om det påvirker generelt norske sjåfører. Jeg vet at broren min tenker veldig mye på det når han kjører. Tenker han bare sånn, nei, nå er det en eller annen videregående elev som ikke får gyldig fravær. Og da blir han distrahert av den tanken. Kanskje han er det du mener? Ja, det var akkurat sånn jeg mente. Hvordan broren din, ja, når han kjører til jobb, ja, tenker på, oi, her er det en som ikke får gyldig fravær. Ja, nei, altså... Det som er så bra er at for her var jeg helt selvfølgelig på den at vi kommer aldri til å komme frem til en løsning her. Nei. Men det er fordi jeg har ikke lappen. Kjørelærerne, de kom frem. Ja, her er da en lærer som sier da tilbake til disse kjørelærerne som klagde på dårlige sjåfører. Flåsete lærere må slutte å snakke... Nei, vent da, dette er en kjørelærer som snakker... fordi læreren var veldig sånn... Ok, ta lappen etter skoletid da. Ta lappen når du slutter på videregående. Ok, ikke sant? Men han kjøleren høres ut som han er fra Halden. Er det mulig at han er fra Halden? Det... Modum? Nei, han er trafikklærer i Modum. Nei, det er vel såpass nærmere Halden at den kan du lese på Halden-dialekt. Jeg vet ikke hvor... Fuck, jeg kan ikke Halden-dialekt. Nei, ok, greit. Les den som vanlig da. Bilærer og... Nei, ja. Bilærer og båtærer må få kjøre fritidstrafikken! Flåsete lærere må slutte å snakke ned kjøreopplæringen, sier han. Så dette er egentlig en krig mellom vanlige lærere og kjørelærere? Ja. Hvilken side skal dypdykket stille seg på offisielt? Nå er vi inne på noe. Mm. Nå må vi ta et standpunkt. Ja. Og den må vi holde oss ved. Dette er han fyren jeg snakker med her, Dag Christian. Han er 3. generasjons trafikklærer i Modum. Han vet hva han preker om. Og han preker om dette her. Han preker her så jævlig om det. 3. generasjons, ja. Ja, da tenker jeg altså nære bestefaren din, altså, hvordan mange biler var det på 30-tallet?
Ja, nå blir det altså ja, tredje generasjons. Du tenker jo da 100 år tilbake i tiden. Ja. Ja. Ja, det spiller ikke noen rolle. Han mener da at vi som trafikklærere har en stor utfordring. Holdningene og respekten for oss som lærere og utdanningsinstitusjoner er laber. Dette er skremmende. Nei, vet du hva? Du skal bare lære folk å kjøre. Det at du krever å ha en 8-4 jobb, da får du bytte yrke da. Mm. Er du klar over hvor mange yrker som ikke er 8-4? Og spesielt når du har lagt deg til et yrke hvor de aller fleste av kundene dine er opptatt mellom 8-4. Ja. Så må du være litt fleksibel. Hvis jeg vil drive den businessen her, ja, så går det bedre hvis jeg flytter arbeidstidspunktene mine. Dette blir enda bedre, skjønner du. Å nei. Dag Christian er ikke ferdig. 80% av oss har førerkort. Majoriteten sier at 80% av oss er sånn kjørelærere. Det står ikke noe. 80% av oss har førerkort. Majoriteten sier at de ikke blir klart seg uten. Hvor mange ville si det samme om fransk, tysk eller spansk? Oi. Så det er rett på tredje språket her, liksom. De vil bli en trygg, selvstendig, selvkritisk og bevisst sjåfør. Er så absolutt en læring for livet. Og da tenker jeg sånn, vet du hva? Kamerat, jeg har tatt lappen. Og du kan ikke sitte der og si, ja, vi skaper en tryggere verden. Når jeg måtte sitte på med en fyr i mørket, bare sånn har du hatt mørkekjøring. Det blir 1200 spenn. Ja. Det er sånn, fuck you, liksom. Og samtidig, det, sånn, det høres ut som han vil at alle skal kjøre hele tiden. Hvor som helst, uansett avstand. Ja. Han er åpenbart imot klimaforandringer. Ja. Det finnes ikke i hodet hans. Nei. Fordi, ja, det er sånn, ja, fransk, tysk og spansk var det de tre fagene han nevnte. Så, ok, han nevnte tre språk, så egentlig har han ett argument. Ja. Det er det han har. Det hadde vært sånn der, ok, han tar i hvert fall fremmedspråkene da. Ja. Men det er ikke sånn, vi kan ikke bare sånn, ja, nå dropper vi tredjespråk fordi noen også kan ta lappen. Nei, det er, jeg lærte aldri tysk, fordi Kåre Todd, det er alltid nødt til å være et rart dobbeltnavn. Ja, det er det. Men fordi noen skulle ta lappen, jeg har bevisst valgt å ikke ta lappen. Mm. Fordi jeg prøver å redde miljøet på min måte. Jeg sorterer søppel, og kjører ikke bil. Men jeg respekterer at andre tar lappen. Men ikke bytte, ikke forhindre meg å ta fransk. Ja. Fordi de andre skal ta lappen. Og er det, sånn, er det så viktig at alle kjører at vi må bytte ut valgfag med kjøring? Nei, det er akkurat det. Ja, sånn er det. Vet du hva? Ta dropp lappen da, til du er ferdig med skolen. Ja, eller faen til du er ferdig med studietiden. Og har blitt voksen og har råd til å kjøpe deg en bil. Flytt til Oslo, herregud. Det er masse flotte sånn femromsleiligheter på Mjordstua. Kjøp en av de da vel. Så tar du trikk og T-bane. Ta forbrukslån på 10 millioner. Bare gjør det da. Gjør det da. Det er ikke meg å spare. Men vi stiller oss da... Og hvis vi skal drive og ta så jævla mye penger for det også. Ja. Jeg kan lære tysk gratis, eller jeg kan betale 40 000 for å lære å kjøre bil som jeg ikke har brukt for på 10 år. Ja, men altså, det er litt den der, og det skal sies da, kjørelærerne, sånn som jeg ser det, har en helt sånn spesiell makt i samfunnet. Fordi det er sånn der, vet du hva, vi må nesten ha rygging i tåken nå, liksom, for det bedrer trafikksikkerheten. Og det kan vi ta kanskje så 12 000 kroner for. Ja. Alle kjørerne bare, ja, ja, selvfølgelig, ja, det trenger vi. Og så kan de bare si det liksom, til de nærmeste lokalpolitikere som digger veier, ikke sant? Bare, dette må vi ha. Det kan forhindre dødsfall. Og da blir det sånn, ja, da blir det obligatorisk. Det, ikke sant? Og det er jo helt sykt. Og jeg tok det der trafikalt grunnkurs. Ja. Da jeg skulle ta skutelappen. Tok aldri skutelappen, fordi jeg fant at det var noe teori som man måtte ta. Det gikk ikke så bra. Mm. Uansett, den da, når jeg vurderte å ta lappen og bilappen noen år senere. Nei, da hadde trafikalt grunnkurs gått ut. Det måtte jeg ha tatt på nytt, hvis det hadde gått mer enn 5 år. Ja. Det er sånn, ja, hva med broren min da? Han tok det for 15 år siden. Ja. Ja, ja. Husker han alt fra det trafikalt grunnkurset? Og det skal sies da, det var en fyr her. Jeg vet ikke om han her, hva han her jobber som. Jan Olav Eide. Vet du om det er? Sikkert kjørelærer. Nei, nei, for han her, han er ikke så veldig for kjørelærer. Ok, da. Miljøforkjemper da. Ja, Jan Olav Eide skriver følgende. Kan det være så enkelt at kjøreskolen ønsker seg at kunder er spredt utover da hele dagen, så slipper de kvelds- og ettermiddagsarbeid? Se her, jeg lurer på om Jan Olav kanskje... Er det litt det vi var inne på, altså? Ja. Er det litt det vi var inne på? Kudos til deg, altså. Jeg har heller ikke lest hele saken. Eller kanskje gjorde det. Kanskje det er jeg som har diskutert under synonymet Jan Olav Eide.
Og du husker det navnet også. Det var litt sånn her, wow, ok. Ja. Det verste jeg drev meg på, det var ikke synonym. Det var et akronym? Hva heter det der det når du bruker feil falsk navn? Pseudonym? En PS? Men når du bruker falsk navn? Ja, samme faen. Ja, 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 Jan Olav Eide da. Og jeg har deltatt veldig aktivt i den mor, debatten. Det er meg, Jan Olav! Jan Olav, du ljuger! Å, fin Per Gynt-referanse. Den tok jeg ikke. Sært, nei, den tok jeg ikke. Hæ? Helt opp. Per, du lyver? Nei, vi er ferdig med Ibsen-episoden. Men det skal sies at jeg føler at vi støtter kjørelærerne her. Eller, hæ? Ja. Det letteste, nei! Nei, den letteste greien nå er å støtte de vanlige lærerne. Og det er ikke det som skal gjøre at vi tar over, eller lager et podcast-imperie. Nei, vet du hva? Det er ikke å ta de lette løsningene. Nei, nei, men skal vi sitte og diskutere IS da? Bare, vet du hva? Vi på vi i Dyptykket, vi støtter IS. Så det du gjør nå er å sammenligne kjølelærer med IS? Da blir jeg grekka. Jeg sier at de, altså, begge deler koster oss penger. Det er det faen jeg. Og apropos da, hvis du hadde spurt faren til han, hva er det han heter? Dag... Jan Olav Eide? Nei, Dag Kristian. Han, fuck han. Hvis du spør faren min om hvordan arbeidstidene til moren min har vært, så vil du få et klart og tydelig svar. Og det er ikke 08-16, slik som du innbiller deg. Vi har i alle år tilpasset oss for å skape trygge trafikanter. Nei, fy faen, nå må de gi seg. Ja, det er fordi de må ha mørkekjøring. Og det er ikke mellom. Og det er de selv som har påkrevet at de må ha mørkekjøring. Ja, vet, dere kjøter dere selv i foten. Ja. Overtidsbetaling for mørkekjøring, midnattskjøring, og ja, det må til. Ja, penger i kassa, men noe må da. Og da stopper vi bilen full av, ja ja, vi sitter en ekstra baksettet, det går fint. Hvis jeg hadde tatt og innført fyllekjøring som en obligatorisk del av lappen, trodde jeg hadde bedre til å fikse sikkerhet. Det er ganske gøy. Nå skal kjørelæreren drikke seg full, og så skal vi andre sitte på. Se nå, nå bunker jeg. Nå skal vi høre på noe Vengaboys mannlegg her. Vi råner rundt. Ja, nei, jeg synes det er interessant å snakke om, men at du påstår at vi er på kjørelærernes side. Ja, men det er jo liksom sånn der, vi var jo på bloggernes siden, og det er alt sånn der oppe seg for å se bra ja. Ut. Nei, men her synes jeg du stikker hull i vannballongen før du har fylt på vann. Ok. Det var et uttrykk jeg fant på nå. No shit. Ja, og hva betyr det da? Nei, det er totalt vanlig. Ja, men det er greit. Ja. Jeg synes faktisk vi skal ta oss og avslutte dette her med bare og ta og gi Dag Kristian. Jeg vet ikke om det er han heter. Jeg husker bare vi kaller han Dag. Ja. Jan, siste stikk i debatten. Et siste stikk i debatten. Den norske trafikkopplæringen har høstet mange lovord internasjonalt, og er verdens beste trafikkopplæring. Der har den norske skolen noe å strekke seg etter. Den, tenker jeg, satt. Skal vi gå for at kjøreopplæring kommer i andre rekke i veldig mange andre land etter skolesystem, og at ja. I for eksempel, nå har jeg ikke noen spesifikke land å vise til, men jeg kan gjette India, Pakistan, kanskje hele Asia, at det ikke er så streng trafikkopplæring der. Jeg tror jeg hørte et sted at for å få lappen i Egypt, så må du kjøre først 30 meter forover, og så rygge 30 meter tilbake igjen, ja. Og det holder de massevis. Ja. Så hvis det er målestokken vår, ja, Norge, Norge, Norge. Men ja, ja. Vet du hva, la oss helt sinnssykt at kjørelærer har fått en sånn falsk glorie rundt hodet sitt. Og at det er et jeg liker litt at han er ikke enig i det, altså. Han de, synes ja, nei, men selvfølgelig ikke, han sitter der med glorie. Han sitter der på den høye hesten sin og den høye bilen sin og med glorie rundt hodet og er sånn, vi har Norges viktigste yrke. Ja, men jeg skjønner jo også altså. Nei, vet du hva, i en krigssituasjon, jeg, Didrik 28 uten lappen, hadde klart å starte en bil og kjørt en skadepasient flere hundre bil. Jeg har hørt det der at i skyttegraven er vi alle kjørelærere. Nei, alle kristne var det. Men hva med i bilen er vi alle i skyttegraven? Det er fint. Det er russekort. Det er russekort! Det er russekort. Faen, vi skal jo være pirater, tror jeg. Vet du hva, jeg synes det her likte jeg. Jeg likte å... Ja, for den der hadde jeg faktisk, faen, jeg må jo være 30 år siden dette er kommet, liksom. Jeg skal bare se på morreskjøn, men jeg, ja. 21. september 2018 publiserte NRK at fraværsgrensen ødelegger for lappen. Ja. Men det skal også sies da, det der generasjon-prestasjon-pisse, det begynner å bli ganske trøtt på nå, ass. Ja, ja. Altså, hvis du sitter og griner før kjøretimen,
så du kanskje ikke skikket da, til å ta lappen. Nei, da du kanskje ikke skikket til å overleve det livet her. Nei. Som faktisk ikke så. Det ikke et Instagram-filter liv her. Nei, livet en motbakke. Mm. Mer uten lappen. Ja. Var... Jeg vil si at livet mitt ikke bedre seg etter at jeg fikk den lappen. Uavhengig av det. Vi har alle en usynlig kølapp, og dette venterommet til døden. Så jeg bare venter på din tur. Den synes jeg du tegnet et bilde. Jeg tegnet et bilde, ikke et positivt bilde. Nei, men bare, ja. Mange psykologer hadde nok sett på det bildet bare, ok, her... Jeg tror jeg skal bruke den i novellesamlingen min som kommer ut snart. Jeg tror du skal bruke den i barnehagen hvor du jobber. Det skal jeg si. Ja, ja. Jeg ser dere tegner. Men... Dere koser seg på karneval, men dere klarer at alle har trukket en kølapp, og vi skal alle møte doktoren. Skal hilse på St. Peter om ikke så lenge. I det store universet har ikke du vært en dritt, kamerat. Akkurat det. Men her skal vi ha en helt egen episode om. Den blir fin. Hva som større enn evig. Men det var godt å få tatt og varme opp debattmusklene litt. Vi har holdt på nå i 3 kvarter, men ja. Vi har 5 minutter igjen til å ta en liten runddans med hele Norges Johan Olav Koss. Ja. Som satte 3 verdensrekorder på Ole Lillehammer. 3 gull. Gjorde ikke noe annet noensinne. Jo, jeg tror han vant den andre løpet da, det skal sies. Jeg tror han var god. Men han var ikke verdensrekord god! Det var nok litt som at... Jeg ser på at det blir som at André Herrera skulle vinne gullballen 3 ganger. Mm. At, ja, ja. Middelmodig. Ja. Og så plutselig bare, ja... I et OL på hjemmebane. Det noe herlig russisk over det, på en måte. Og det var også et OL som var så viktig for Stortinget og regjeringen, at de faktisk drepte en fyr. Hæ? Jan Wiborg? Nei, det Gardermoen og Hurum. Nei, men Gardermoen var jo... Det var jo i sammenheng med Lillehammer-OL. Hæ? Kan du ikke det her? Var Gardermoen og Lillehammer-OL i sammenheng? Ja. Men han Wiborg, det var jo bare... Ja, det var rent flybanelse, men det var fordi AP hadde jobbet så mye for at OL skulle til Lillehammer. Oh, ja. Og derfor ville ha flyplassen nærmere Lillehammer. Dette har konspirasjonspodden pratet om, så nå skal ikke vi gjenta en annen podcast. Nei, men jeg synes det hørte det så rart. En veldig fin podcast forresten, konspirasjonspodden. Viktig at vi... Ja, for all del. Den fin. Ja. Vi har dessverre ikke flere shoutouts, men den fin. Ja, men jeg har hørt på konspirasjonspodden. Ja, men hør denne episoden. Ja, men den har jeg også hørt, men jeg kan ikke huske at de hadde noen ord på Lillehammer der. Men det er lenge siden jeg har hørt den. Ja, men jeg driver og lager egne konspirasjoner i hodet også. Det jeg synes er rart med det er at, for det var samme år som at Gro Harlem Brundtland, eller det var da nyttårsaften til 1994. At Gro Harlem Brundtland sier det er typisk norsk å være god. Og så er liksom dette her ordet på Lillehammer. Men så er det den folkeavstemningen til EU. Og der var jo hun for. Og da var jo Norge bare rant over av nasjonal stolthet og følelse, ikke sant? Ja. Og det fucka jo da opp den EU-avstemningen for Arbeiderpartiet da. Ja, så får vi gå for at hun ikke hadde gode nok rådgivere. Ja. Men hva var dopa? Koss for dopa, ja. Det er jo det som... To streker under det svaret. Åh, det ikke noe diskusjon engang. Og så var det også litt det der at hvis du ikke er dopa da, så tar det liksom bare, ok, nå tar det litt rolig. Da, så gikk han ut som bare, jeg skal jobbe knallhardt for at ingen skal dope seg. Så bare, ja, du vil bare beholde disse rekordene dine, du er din sleipeslag. Det blir sånn som når overraskende gullvinnere sier sånn, jeg har jobbet knallhardt for dere, sånn her... Så står sølvvinneren ved siden sånn, faen, jeg glemte å jobbe knallhardt. Jeg jobbet bare hardt. Knallhardt var hemmeligheten. Faen, jeg jobbet bare hardt. Så knall, det betyr dop. De som har jobbet hardt, det er ekte. Knallen er dopet. Knallen er dopet. Første sånn der, husk også Lance Armstrong, yeah, we're knallhard. Knallhard. Det samme fallet, hvis du spoler det intervjuet baklengs, så hyller han også Satan. Det er ganske... Hør på det baklengs. Til Yesterday og Beatles. Du kommer til å oppfatte verden på en helt ny måte, ass. Du spiller intervjuet til Lance Armstrong forlengs, mens Yesterday og Beatles baklengs. Ja. På ett punkt, når de møtes, da er så hyller de Satan. Ja. Og knall. Så det er bare å sjekke ut. Men ja, vi begynner å nærme oss vei sende. Det er alltid så kjipt at poddene våre er best mot slutten. Ja, jeg skulle faktisk ønske at en av oss var uenig på den koss. Ja, det hadde blitt en bedre diskusjon. Ja, det hadde liksom blitt mer sånn der... Det blir sånn der... Når du var yngre, og så spurte foreldrene dine, du kan jeg overnatte der, og sier ja, det går greit. Og så fortsetter vi liksom å argumentere for det. Ja, men så blir det mye lettere. Vi skal jo på kamp i morgen, og da kan jeg bare ta med fotballtingene. Da blir det veldig enkelt for meg å bare... Så bare, hva faen, slapp av. Ja. Da visste du at det bare, ok, han skal nå snikke seg ut og gjøre et eller annet piss. Ja. Det er ja. Faktisk et veldig godt poeng. Ja, det er, ja, alle kjenner seg igjen i den. Ja. Droppet han så du kan urte tjene din, som du har med henne på. Nei.
Jeg blir et bedre menneske nå. Nei. Det derfor podden blir dårligere. Jo bedre menneske du blir, jo dårligere blir podden. Ja. Det derfor jeg holder meg på et konstant psykisk lavt nivå. Det nesten på psykisk ustabil. I hvert fall på litt psykisk ustabil og depressiv nivå. Jeg balanserer på en line her. Ja. Han, håper du veier mot nesia. Ikke at det går på en line her sånn, enten letter du, eller så går du faller du ned. Men... Du går langs et knivsegg. Der, balanserer langs knivseggen. Ja. Åh, nå vi begynt på... Jeg kan godt si første gang jeg hørte det uttrykket. Ring seg igjen. Jeg trodde du skulle si... Hvilket uttrykk var det første du hørte når du debuterte seksuelt? Der hørte jeg tilbake sånn ut når jeg stilte spørsmålet. Jeg hørte ikke et uttrykk da. Nei, du har, men du har nevnt 30 filmer og 50 sanger du har debutert seksuelt til. Ja. Du, jeg ville tippe du har ett uttrykk. Brent barn, Kirillen. Ja, ok. Merkelig uttrykk også. Ja, jeg skjønte ikke. Hvilket uttrykk er du helst ville debutere seksuelt til da? Det ikke vits i å gå etter bekken etter vann. Nei, gå over bekken etter vann. Det et bra svar. Ja. Hva med deg? Jeg skal ikke lære far din å pule. Nope. Nei, det fint. Ja, er den egentlig da. Og det var den partneren din som sa det. Jeg var pappa. Stor sinne. Ok. Men da var vi ferdig med denne episoden. Singer, singer, lang, lang. Ja. Squibri, boop, boop, boop. Episode 20. Dun, dun, dun. Gjerne takke alle sammen som har fulgt oss nå I 20 episoder. Fy faen, det har vært 20 fantastiske år. Ja. 20 flotte sesonger. Jeg har ikke hørt på noen episoder, jeg sparer det til 20 neste år. Jeg skal gjøre en i året. En maratonsending med dypdykke. Nei, det blir gøy. Tusen takk for alle som hørte på. Ja. Og vi har Instagram og Facebook. Og det er viktig at folk liker oss der. Ja, det faktisk det. For nå det sånn at Fevennen har jo spurt meg og Annika på den andre friluftsbrukeren vår om de kan bruke bildet av meg i avisen der. Så litt selvskrytt på den. Men lik gjerne dypdykke også. Jeg velger å til stille. Ja, bra. Alt det her. Neste gang, proft utstyr. Ja, skal vi prate om japansk tegnebrettekunst. Origami. Rett opp. Er det... Origami, ja. Ja, vi tar kinesisk papirbrettekunst. Faktisk. Litt mindre kjent, de var ikke så flinke. Ja, vi går for å lære dere om det dere ikke visste. Ja, og så får vi også besøk av niesen til Nelson Mandela. Det blir spennende. Det blir gøy. Og så er det... Kan du kinesisk? Vi skal snakke om clickbait. Ja, og vi skal også prate om hvilke skjerf det best å bruke om høsten. Vi gir deg et innblikk i høstmoten. Allerede nå, ja. Ja. Høstmoten 2020, faktisk. Ja, vi såpass tidlig ute. Det ganske tidlig ute. Da bruker vi ikke skjerf. Da bor vi på Mars! Det var teit. Det var teit. Ja. Nei, men greit. Takk, Didrik. Takk. Så du hadde merket at jeg ikke sa takk, Didrik, til deg også, for å droppe den kleine... Ja. Det tok bare 20 episoder, ja. Det var fint. Endelig har du gitt den. Jeg likte det. Ha det da, Didrik. Tusen takk for at dere hørte på! Takk for at dere hørte på. Ha det!